Du skal spørre om det du syns er viktig å få svar på. Ja. Det er et veldig godt spørsmål, og det fortjener et godt svar. Men jeg vet ikke helt om jeg kan gi deg noe, fordi at låta den ble laget i fylla, og handler om fylla. Det handler vel om å reke rundt og ikke vite helt hva man har gjort dagen etterpå. Jeg, Fogerty, og Steve Fogerty og meg selv skrev den. En fuktig whiskyaften for et par år siden. Det har vel skjedd selvfølgelig, kanskje ikke like drøyt, men alle har vel en kveld de ikke husker alt fra. Stjele katter og sånn, det er ikke noe jeg driver med, men kanskje en hatt. En klassisk følelse man får etter en fuktig kveld, kanskje. I denne låta, og alle andre låter vi har lagd for den saks skyld, og når det er nødvendig med en mannlig vokal, så må jeg manne meg opp og gjøre det. Jeg er ikke noe flink til det, men noen må gjøre den jobben nå. Jeg er Al Fogerty, gitarist i The Al Fogertys, og vi har vært band i cirka to år. Stort sett nybegynnere som spiller for å ha det gøy. Så vi må jo ha internasjonale navn hvis vi skal ha ambisjoner om å få til noe som helst. Alle gutta fant et kallenavn til seg selv som rimer på det opprinnelige navnet de har. Anders kaller vi for Billa, så det blir Bill. Alex heter Alex, det blir Al. Petter blir Pete. Og jeg heter Tuva, så da er det veldig naturlig at det blir Jane. Vi er The Fogertys. Alle heter Fogerty. Mitt navn er Steve Fogerty. Vi er Al Fogertys. Stem på årets beste låt. Ha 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 ha!